Hallo, hallo, det er Nordix jo, og velkommen tilbake til Cities Skylines, hvor ting begynner å bli veldig travelt. For eksempel så ser jeg at det begynner å bli overflod av søppel igjen, men jeg har suttet og grublet litt her. Det jeg basically har gjort i mellom opptak her nå, at jeg har suttet og sittet på byen ovenfra på denne måten. Og så har jeg studert ting og tang. Hva kan vi gjøre? Hva kan vi gjøre annerledes? Og hvordan kan vi fikse ting? Og bla bla bla. Og jeg har kommet frem til en del endringer som jeg skal gjøre etter hvert. Jeg håper at folk fortsatt følger med på serien. Altså, den som prater nå er jo fortid Sadexio, så jeg vet jo ikke hvordan denne serien går i fremtiden. Men hvis han er populær, så håper jeg... Jeg håper han er populær, for da kan jeg lage flere serier ifra kartet, for det er mye igjen på kartet. Vi har masse plasser og sånn igjen. Men nå sitter jeg og jobber. Det jeg vil frem til er det at jeg har kommet frem til noen endringer som jeg tror jeg vil gjøre imellom seriene. Mulig jeg gjør det mot slutten av serien nå, men får se. Men det jeg tenker på, det er det at vi har jo en del trafikkproblemer her. Akkurat nå er det ikke trafikk, men da bygges det opp en del trafikk her. Jeg tror det har med hva tid det er på døgn og sånn. For det er en sånn, denne her, det er vel Improved AI, eller er det... Nei, vet du hva, jeg lurer på om jeg fjerner den modden. Uansett så har jeg sett at denne veien her kan bli et problem. Der er litt mye trafikk og sånn her, og... Det er jo egentlig ganske logisk hvorfor, ikke sant? For det er alle de som bor her, de vil jo ta en snarvei gjennom her. Mest sannsynlig. Noen kjører nok en liten omvei takket være denne AI-en. Men den veien blir travel, og som jeg nevnte, jeg tror det var i forrige episode, at jeg kan knytte dette her sammen og rett og slett bare fjerne den veien. Men så har vi et annet problem. Det er hvis vi trykker på det bygget her, så kan vi se at det står Citizens are not feeling too well because of noise pollution. Og hvis jeg da går inn på kartet her og så ser på noise pollution, så er det en del noise pollution ifra motorveien. Det er absolutt ting vi kan gjøre med motorveien. Altså vi kan oppgradere til nå må jeg trykke på motorvei der. Sånn som det, som har sound barriers. Det er rett og slett vegger som demper lyden. Det går det an å hive rundt her. Det demper nok litt på lyden. Men det store jeg har tenkt på er, hva om vi rett og slett fjerner den delen her av motorveien? Og så lager vi heller sånn at motorveien går opp her, kanskje gjennom her, og så er bru over, og så kobler han seg på her. Sånn at motorveien på en måte går litt på utsiden i stedet for. For da kan vi knytte... hele det området her i sammen med det området her, og så får man plutselig mye større område, pluss at man kan ta industrien og kanskje flytte litt på den. Kanskje ikke flytte på den, men lage noen industri nede her. Jeg tenkte kanskje utnytte området litt mer. Nå vet jeg at jeg sa i starten av serien at jeg vil ikke være sånn pirken og liksom alt skal være perfekt og mest mulig effektivt, men det er ikke det det handler om her. Det handler om her er bare det at når du ser på hvordan dette her er bygd, så er det litt ulogisk. Jeg synes det ikke det ser fint ut. For jeg synes det er litt feil. Altså, i starten så det bra ut med noen rundkjøringer der og sånne ting, men nå ser det liksom så upraktisk ut, vil jeg si. Så jeg har lurt litt på det. Jeg har lurt litt på å gjøre den litte endringen der, eller det er faktisk en ganske stor endring. Men vi får se. Det første jeg skal i hvert fall gjøre nå, det blir en del jabbing og sånn i denne episoden av folkens, det blir en del sånn, prate litt om hvordan jeg vil fikse ting, og vi må fikse søppel og sånne ting. Så bare sånn at dere opps på det. Vi skal uansett oppgradere de veiene her sånn at vi får sound barrier. For sound barrier vil roe ned noise pollution ifra motorveien. Sånn. Da blir det litt mindre bråk der. Vi kan vel for så vidt bare kjøre det videre her også. Ja, vi skulle ikke ha det der da. Vi må se, den vil jeg ha tilbake til vanlig. Kan jeg ikke det? Nei. Flott. Sånn. Nå kan jeg vel få den til vanlig. Sånn ja. Der, ok. Og så blir det sound barrier igjen ifra da, skal vi se, der og bortover. Det endrer ikke noe på farten eller noe sånt, tror jeg. Skal vi se, 100 km i timen og 100 km i timen. Så farten er nok den samme uansett. Men jeg tror det vil roe noise pollution en del. Hvis det ikke er nok, hvis det fortsetter å være et problem det med noise pollution her, og trafikken der,
så tar man den endringen med motorveien tvers igjennom der i stedet for. Ok, det neste jeg må se på nå er søppelet. Her har vi en som er 68% full. Det vi basically skal gjøre nå er å sette opp sånn incineration plant. Altså en søppelfylling koster 160 i uka, mens en incineration plant koster 1440. Så det er veldig dyrt. Men vi skal heller gå over til det, selv om det er dyrt. For vi har masse penger i potten som vi får inn hver uke, så det er ikke noen problem. Så jeg vil begynne å butte ut, sagt men sikkert, søppelfyllingene med sånne som dette her i stedet for. Vi skal også sette opp noe her nede. Jeg tror rett og slett vi skal gjøre det veldig enkelt med å lage en vei. Skal vi se om vi kan ta den der, så bare stikke ut her. Sånn. Og så setter vi en incineration plant der. Sånn at de kan begynne å hente søppel her nede, for det vil jo bygge seg opp søppel og sånn her og etter hvert nå. Ok, så da har vi litt incineration plants og sånn. Den er 97% full, så den må bare. Skal vi se, building is emptying, ja, det stemmer bra. Building is emptying, det er good. Den er bare 1% full, så du kan åpne igjen. Du er 85% full og 14% full, så du kan åpne igjen. Ok, så får vi håpe at det løser opp i søppelproblemene. Jeg tror faktisk vi bare kan ta på play nå, og så la det gå. Så ser vi om det blir fikset. For det blinker rødt, og det lover alle bra. Det tyder på at det er veldig, veldig mye søppel. Tror ikke noise pollution. Oi! Det har endret seg allerede. Wow, det har roet skikkelig ned på noise pollution da. Kanskje det der faktisk er nok? Wow, kanskje det faktisk er nok? Nå ble jeg skikkelig overrasket, folkens, for jeg visste ikke at de veiene var så effektive. Men det er kult. Det er kult. Det er faktisk skikkelig kult. Men ja, en annen ting, et annet problem jeg har funnet, er dette greiene her. Se på det kaoset her. Det er så mye traktorer. Vanvittig mye traktorer. Og de er hele veien her. Her er det traktorer, og masse traktorer nedover her. Det kryr av de i byen, har jeg funnet ut. Og vent litt, hvorfor stopper de her? Det er rett og slett på grunn av det er. Ok. Men ja, det er rett og slett veldig, veldig mye traktorer. Og jeg har satt og studert det litt. Jeg har satt og studert hva som skjer her. Og det jeg har funnet ut er det at det stopper opp her rett og slett på grunn av de har vikeplikt. Hvis jeg går og ser på skiltet her nå, så har jo de vikeplikt, mens de som kommer her har forkjørsrett. Og saken er at her kommer det nesten biler hele tiden. Og derfor får nesten de alle kjøre ut på veien. Når de først kjører ut, så er det en eller to traktorer om gangen. Kanskje tre hvis jeg er heldig. Sånn som nå blir det. Ja, da blir det bare en. Og så noen ganger forsvinner faktisk traktorer. Nå har jeg funnet ut. Av en eller annen rar grunn så er det bare vognene som kjører. Litt teit, men sånn er det. Så jeg har funnet ut at det vikepliktgreiene her. Jeg vet ikke om det er så lurt allikevel. Faktisk. De endringene jeg kom frem til her nå, det er det at jeg skal ta vekk skilt der og skilt her, og så skal man bare la det flyte sånn en stund. Samme skal man gjøre her. Sånn. Og nå blir det kø her, det er jeg fullt klar over. Men jeg tenker at i lengden så vil det ordne seg. En annen ting vi skal gjøre er at altså inni her nå så har vi tofelts vei. Og det jeg har merket til er at sånn som her så er det noen traktorer som stopper på skrått. På grunn av det at de enten henter varer eller leverer varer og sånne ting. Og så blokkerer de trafikken. Ikke sant? Her har vi for eksempel en politibil og en ambulanse som ikke kommer frem. Det er ikke bra i det hele tatt. Så det jeg har tenkt på da. Hvis vi ser på denne tofelts veien så er det en 40 km i timen. Hvis vi går over til en, skal vi se, firefeltsvei, så er det plutselig 50 km i timen. Og da har de fem felt å kjøre på. Og det vil selvfølgelig bli mye bedre. Så jeg skal oppgradere de veiene her, sånn at det blir rett og slett firefeltsveier. For det tror jeg vil løse opp i mye av trafikkproblemene her. Jeg skal gjøre det over hele veien her. Kjøre den igjennom her. Her står søppelbilerne i kø. Skal ut og hente søppel. Ja, men det er bra. Og så skal vi. Vi skal rett og slett ta alle her. Alle veiene skal oppgraderes.
sånn, og så skal det oppgraderes her. Nå kan jeg tenke meg å dukke opp trafikklys noen plasser, så jeg må ta en liten titt på det etterpå her nå. Skal vi se om vi kjører den igjennom der. Jeg bryr meg ikke om å sette opp noen firefelts der ennå. Det er bare der det er skikkelig med trafikk akkurat nå. Sånn. Da har vi vel fått tatt alt, har vi ikke det? Jo, jeg tror vi har fått alt der. Ok, men det som er tinget nå, det er at det har dukket opp trafikklys her, så det skal vi ikke ha. Det skal vekk, og det skal vekk. Og her er det ikke trafikklys, det skal det heller ikke være. Ok, nå er det kø her, så jeg tror faktisk bare jeg vil speede opp tida, og så se om dette her løser seg nå over tid. Der er vanvittig mye trafikk der, altså. Utrolig mye. Forhåpentligvis så begynner det sakte men sikkert å løse seg opp nå, på grunn av jeg la inn større veier. Det ser ut så det er litt mer flyt i det nå. Det kommer seg, gjør det ikke det? Tror muligens det kommer seg. Alternativet er jo selvfølgelig å faktisk sette inn et trafikklys, og så se om det vil hjelpe på. Sånn, da får alle de slippe ut, og så får alle de her kjøre inn og forbi, og alle de får slippe ut. Og så får alle de slippe inn. Det ser ut som det faktisk løser problemet best, spør du meg. Muligens. Det er ikke tvil om at trafikken begynner å bli et stort problem i spillet nå, altså. Kanskje ikke stort problem. Det er ikke sånn at vi har kø overalt. Altså, rundkjøringer går, og oi, her er det en del kø. Nei. Ok, det var ikke så galt. Jeg trodde det var hele veien en gang, men det var ikke det. Så ja, vi har litt problemer her nede. Vi har litt problemer der. Vi skal la det gå. Hvordan er det med søppelet? Ja, se her. Har de tatt alt søppelet? Flott! Oi, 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 oi. Jeg har helt glemt. Skal vi se. Det her krever jo vann. Det krever vatten. Sånn, har alle fått det. Alle får vann. Ja, men det er bra. Så ja, dette her er jo ikke helt bra. Jeg tror ikke det er noen bedre sånne veier heller. Det er den jeg bruker nå, og det er 50 km i timen. Jeg tror ikke det er noe med mer hastighet. Jo, det er den, 60. Four lane road with parking spaces. What? Det skjønte ikke jeg helt. Altså, betyr det at de kan parkere i veikanten? Hvorfor kan de ikke det på den da, liksom? Vent litt her nå! Hvordan er det merket opp her? Hvis jeg oppgraderer til den. Nei. Skal vi se. Wow, det er sirenene. Skal vi se. A four-lane road with turning lanes and parking spaces. Supports medium traffic. Note, the turning lane goes in both directions, so collisions may occur. Ok. Er det høyere fartsgrense på deg? Nei, 50. Jeg forstår ikke helt hva som er forskjellen. A four-lane road with parking spaces. Support medium traffic. Altså, pilene er jo identiske når det gjelder måten de svinger på og sånn, så jeg forstår ikke helt poenget her. Jeg forstår ikke helt poenget. Oi, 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 nå stopper ting opp her. Nå stopper ting opp her, vet du. Oi da. Oi da.
Oi da. Ok, hvordan løser man dette her? Uansett så tror jeg faktisk jeg vil ha denne type vei, for den så litt finere ut. Det ser ut som jeg får gjort det her, av en eller annen grunn. Sånn, kjører den gjennom der. Det er en ekstra vei i midten. Hei, du kjører i feil kjøretning, du. Nei, what? Ok, det er en veitype som jeg aldri har sett før, ikke i virkeligheten engang. Så jeg vet ikke helt hvordan den egentlig fungerer, men... Det virker som det... Skal vi se... Så, vi kjører den der til. Det virker som de kan ta et alternativ og legge seg i midten av veien, rett og slett. Jeg forstår ikke helt hvordan det egentlig skal løse opp i noe, da. Men den type vei er i hvert fall der nå. Nå fikk jeg en idé her. Hva hvis vi tar enveiskjørt vei her? Og så tar vi enveiskjørt vei her. Sånn at her kjører de inn, og her kjører de ut. Eller burde det vært omvendt? Oi, nå virker det som vi slapper inn veldig mange biler her nå. Nå er dere med, folkens, på noe helt nytt, for å si sånn, for meg. Altså, nå er dere med på... Hvordan skal jeg forklare det? Nå er dere med på å se meg lære noe nytt i spillet, for dette her har jeg ikke opplevd før. Akkurat dette trafikkproblemet her har jeg ikke opplevd før. Det kan ha noe med at det er litt liten strekning der akkurat nå, som gjør at ting stopper opp. Men nå ble det flyt, da, vil jeg si. Litt mer flyt ble det. Det ble ikke mye flyt, men det ble litt mer flyt. Jeg tror ikke vi skal ha trafikklys her. Og heller ikke der. I stedet for så... Hvordan var det jeg hadde det her da? For her, nå er det begynt å samle seg opp her, og det er ikke bra. Den avkjørselen her ble jo for liten. Det er du ikke tvil om i det hele tatt. Jeg må begynne å tenke på litt mer enveiskjørte veier og sånn, jeg. Nå får vi jo se grunnen for... Jeg har satt og jobbet med de veiene her nå i snart 20 minutter. Ok, men nå får vi se et prakteksempel på det, hvorfor de har enveiskjørte veier i byer, altså. Det har tydeligvis veldig mye å si. Så det jeg vil prøve på, det er rett og slett å gjøre dette om til enveiskjørt. Sånn at det går i en sirkel. Sånn. Og så vil jeg at den nå skal være enveiskjørt. Noe sånn. Samme kan jo få sovet den bruen der være ro, og så kan den være enveiskjørt. Skal vi se, hvis vi nå hiver på pilene her, gir dette mening? Altså, nå kjører de... Nei, dette gir ikke mening. Nå er de jo feil vei her. Nå er det jo helt feil vei her. Cannot upgrade to... Ja, men ikke oppgradere jeg skal. Jeg skal snu retningen sånn, ja. What? Vet ikke hva det var, men et eller annet skjedde der. Ok, nå går det jo. Altså, nå går det jo i en sirkel her. Og nå stopper ikke trafikken opp inni der. Oi, det løste mye det, tror jeg. Men det er vanvittig.
vanvittig mye biler som skal inn der, altså. Jeg forstår ikke helt det. Skal vi flytte mikrofonen min litt her. Hvorfor er det så veldig mye biler som skal inn her? Er det bare traktorer? Det er traktorer og søppelbiler, rett og slett. Hvor kommer det? Det er på grunn av de skal her til. Selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det det. Selvfølgelig. Ja, men da, vet du. Da har jeg en idé. Hva hvis... Grand City. Nice. Reach a population of 16,000. Solar power plant. Nice. Skal vi se. Se her, vet du. 1200 i uker bare, og hans... Ja, ok. Det var ikke så veldig mye megawatt, men... 160 megawatt. Hvor stor er han da? Oi, han er veldig stor. Det skal vi absolutt få inn i byen etter hvert nå. Det skal vi absolutt ha inn. Hva var det jeg tenkte på nå? Jo, jeg har en idé. Altså, toglinjer går jo tvers igjennom her. Hvorfor ikke sette opp et depot her? Vet du hva det vil jeg gjøre med en eneste gang? Det vil jeg faktisk gjøre med en eneste gang. Hvis vi setter opp enda et depot her. Vi må se om vi tar på pause. Driver med toglinjene her. Sette opp et... Skal vi se, building must be placed roadside. Åja, jeg må... Da! Skal vi se. Hva type vei skal jeg gå ut der til da? Det vi skal gjøre, vi skal lage... Ja, det skal vi gjøre. Vi skal bruke en sånn. Og skal vi se om vi kan ta den ut her. Sånn at den går der. Og så skal den snu og gå opp i en bru. Space already occupied. Skal vi se, der. Og så skal den gå ned igjen. Og så skal den gå tilbake inn her. Sånn, for da er den enveis kjørt rundt der. Og så kjører vi da et depot inni her. Slope too steep. Nei. Du spøker med meg. Det er så plagsomt. Hvorfor er det too steep der da? Vi må flate litt ut her. Hvordan er det jeg gjør det? Soften terrain, er det det? Eller er det level terrain? Jeg er litt usikker på hva jeg det. Den gjør noe ingenting. Nei, det er ikke den. Jeg lurer på om jeg har gjort den feilen der tidligere også. Ok, dette her koster litt. Men det er en måte å prøve å fikse landskapet litt på her. Få flata det ut litt grann. Skal vi se. Det som er tingen, det er at det stikker opp der, så derfor må jeg få det ned i samme høyden. Nå da! Nei. Gud, ikke se. Der! Der! Der skal vi ha den. Tydeligvis. Hvorfor reier jeg togskinnene her da? Jeg kan jo bare koble dem opp på denne måten. Med å gjøre sånn. Samme kan vi gjøre her. Oi, det var ikke det. Ja, samme det. Sånn. Jep. Ok, så da har vi et depot der. Så forhåpentligvis så vil traktorene velge den veien nå i stedet for. Men speed opp tiden litt, så ser vi hva som vil skje. Oi, de må ha strøm og vann. Strøm og vann. Skal vi se. Strøm og vann. Det skal dere få. Det skal dere få. Sånn. Også vatten. Der. Skal vi se om de nå endrer retning. Den er 1, 2, 3... Ja da. Nå kjører de inn der i stedet for noen av de i hvert fall. Jep.
Ok, kanskje det har løst opp i noe. Uansett, trykk like hvis du vil det skal bli mer enn de 15 episoderne som er spilt inn. Og nå skal jeg strekke litt på meg, for nå har jeg spilt veldig lenge. Åh, det var digg. Ok, tusen takk for at du abonnerer på kanalen min. Vi ses. Ta-tom.